Klokka er faktisk 9:30. Guro har ikke våknet enda, og jeg har ikke tenkt å vekke henne. Hun skal få lov til å sove absolutt så lenge hun klarer. Jeg var våken sånn rundt 6, vel? Og da var jeg våken en halvtimes tid, men så klarte jeg å sovne igjen og sov nå til 9:15. Noe som er ganske lenge for å være meg, men det var også litt deilig. Så nå tenkte jeg det at jeg skulle ta... Og så kanskje jeg skal lage meg en kaffe først, og så vente med å spise frokost til Guro er våken, sånn at vi kan spise frokost sammen. Men lage meg en kaffe, og så kanskje jeg kan sette meg og redigere litt på en video eller noe sånt nå, frem til Guro våkner og står opp. Våken. Sov til 9:45 i dag, noe som var veldig, veldig deilig. Det må jeg si. Jeg sovnet ganske sent da, men sånn er det. I går så jeg at vi var ferdig Heartstopper. Vi sov ferdig hele sesong 2. Og det er en fin serie. Er jeg like på en måte fan som Pia? Nei, det tror jeg ikke. Men det er en veldig fin serie, og jeg anbefaler alle å se på den, for den er ufattelig søt og veldig, en veldig bra serie å få med seg, synes jeg. Men ja, nå skal vi spise litt frokost, og så etter hvert skal vi hjem til meg. Petter og Mikkel skal jo på svømming i dag, men 5 så kommer svigers, mamma, Pia, og skal spise middag også, så vi skal ha Sunday Roast i dag, inspirert av når vi spiste Sunday Roast i London. Så jeg og Pia skal lage Yorkshire puddings og sånn før element Mikkel og Peter er på svømming, så det blir koselig. Før vi drar hjem til meg i dag, så skal vi filme en siste del av en Vlogmas-video, så det er det jeg driver og forbereder nå. Vi skal lage noe, og det er en matlagingsdel. Jeg husker ikke om jeg sa det, jeg skjønner ikke. Nå har jeg ikke følt med på hva jeg selv sier. Det er fint. Men ja, vi skal til... Jeg følte ikke med heller, så jeg kan ikke svare det heller. Hvem vet hva jeg har sagt. Men i hvert fall, det er en siste del av en matlagingsvideo. Jeg tror det var det jeg sa. Så vi skal gjøre det nå. Klokka er bare 10:50. Så det er ikke det at vi må hjem til meg med en gang. Men ja, nå skal vi i hvert fall få ordnet det. Sånn at vi er ferdig med den og kan krysse og huke av den, for det hadde vært kjekt nå. Driver og filmer en TikTok, så jeg har nå på meg dette forklet som jeg sydde i Vlogmas i fjor. Fordi det er til TikTok, og da, der er det jo nødvendigvis ikke Vlogmas, så da ville vi ikke ha på forklet der det sto Vlogmas. Jeg tror vi har hatt det i andre TikTok-er. Ja, men akkurat i dag tenkte vi på det. Så da har jeg tatt meg det her i stedet. Det her er veldig sånn eksperimentelt. Hæ? Jeg klarer ikke å si ordet. Uansett, vi har aldri prøvd det vi lager før, så jeg er litt spent på hvordan det går til å funke. Men vi krysser fingrene for at det funker. Guro er helt konsentrert på dette. Skal jeg hjelpe deg? Ikke miste Guro! Neida! Ikke ødelegg! The pressure! Sånn. Vi er på vei for å hente... Mamma. Nei, den står på benken der. Nei. Og så på bordet. Vi skal hente mamma, og så skal vi hjem til Guro og Petter. Vi skal spise Sunday Roast der i dag. Så vi skal nå hjem, og så skal vi lage maten mens Petter og Mikkel er på svømminga. Så vi skulle bare hente mamma først, sånn at hun kan være med hjem. Og så... ja, nå tok du med det som mamma skulle ha, ja. Fint. Guro har tatt med seg tingene sine. Bære meg hjelp, men greit nok. Ja, men jeg kan jo hjelpe deg da. Ja da. Da er klærne til Mikkel neste uke klare. Det ligger klart dag etter dag, så da er det enkelt å kle på morgenen.
gutta har dratt til svømminga, og Guro skal nå lage Yorkshire pudding røra. Så nå skal vi ha 125 gram mel oppi her. Så konsentrert da. Sånn. Ja, men skal ikke den formen som de her lages i, skal ikke den også varmes på forhånd? Jeg vet ikke, jeg må se. Jeg tror egentlig det. Jeg har hjulpet til. Jeg har målt opp vann og melk. Jeg er flink, ass. 1,5 dl av hver skal opp i melet. Er det det som er i røra? Det skal 2 egg i røra, og den skal vispes før man har dem i resten. Så da tok Guro og brukte samme lite målet. Og så må vi ha en halv teskje salt. En halv teskje salt. Skal det bare oppi der? Da skal egg og salt oppi. Og viskes den glatt og luftig røre. Yorkshire puddingen er ferdig. Jeg liker liksom de som har flyttet på seg ut av formen. Den er imponerende. Noen har flyttet på seg ut av formen? Ja, men den her har jo liksom... Ja, de tre der har jo... De ligger jo ikke rett. Jeg tror jeg vil ha den. Det lukter godt. Vi har spist nydelig middag. Ja, det var godt, ass. Og jeg har fått mitt første julekort i år. Sånn er det. Nå har jeg hatt julekortet siden, var det juli? Ja. Så... Og så står det til tante Pia på det. Så nå er det på tide å begynne å dele det ut, for å si det sånn. Ja, da. Så jeg pleier... Jeg får ikke sånn kjempemange... Altså, unntatt fra dere da, til julepostvideoen, men sånn... La oss kalle det privat, så får jeg ikke sånn kjempemye julekort. Det er liksom av de faste 4-5 familiene, liksom. Mm. Og så Guro dem selvfølgelig. Jeg bestilte julekortet i sommer, for da var det sånn 40% på... Hvor er det jeg bestilte den da? Optimal print eller noe sånt, tror jeg. Står ikke det kanskje på kortet? Jeg vet ikke. Jeg vil bare passe på bildet. Nei, det står ikke på. Men jeg tror det var noe sånn optimal print eller noe sånt. Altså det er jo veldig greit å slå til når man... Ja, og så har vi nettopp fått barnehagebildene. Ja, for det er jo det som er på det. Mm. Og det er så fint bilde. Så jeg var litt sånn bare, ja, nei, tar det og bestiller det nå. Så har det ligget oppe på skapet nå, siden det. Så nå har det på, men nå har jeg fått skrevet på alle konfluttene og sånn, så nå... Så hvis jeg skal vite at jeg skal treffe noen, så bare tar jeg det. Jo, men altså det er jo nest siste uka i november. Det er lov til å begynne å dele ut julekortet av. Ja, jeg tenker det altså. Ja. Og innen jeg har levert ut alle, så er vi langt inn i desember, det er jeg helt sikker på. Jeg bruker litt tid. Ja. Så, men nå skal jeg gå inn, og så skal jeg lage meg litt kveldsmat, for jeg er egentlig ganske sulten. Så jeg skal ta meg en brødskive, kanskje lese litt i bokkjemi, og så ses vi i morgen. Det gjør vi. Kveldsmaten ble en brødskive med litt majones og kalkunpålegg. Jeg har helt dilla på kalkunpålegg for tida. Jeg har hatt det ganske lenge, men så er det en stund siden jeg spiste. Og nå er jeg helt dilla igjen. Mikkel har blitt skikkelig glad i den boka her. Dette er faktisk andre boka han har av samme typen. Ser også at vi har glemt å ta prislappen. Det er lenge siden vi har kjøpt den da, men han hadde en sånn bok her når vi bodde i det andre huset, og den ble så godt brukt at, for det er sånn bok hvor du har sånn som kan åpne eller lukke ut og sånn, og den ble så godt brukt at sidene begynte å dette ut, det var liksom ikke så mye å åpne lenger og sånne ting, så vi endte opp med å kjøpe en ny tinn, fordi han var så glad i den. Og nå har han på en måte latt den ligge ganske lenge, og nå igjen så er han sånn, åh, han vil sitte og bla i den her og synes det er kjempespennende. Og Bing er jo en av de videosnuttene som han synes er veldig morsomt å se på YouTube. Han ser på det på norsk, han ser på det på spansk og engelsk. Altså, det, så lenge det er den kaninen, så er han liksom fornøyd. Så, det er, den boka her liker han veldig godt. Jeg har kjøpt den, hvor er det det sto? Ark.
For det, altså, han er jo veldig glad i Bing, og jeg har prøvd, det er fra godboken, men jeg har kjøpt den på ark, men jeg har prøvd å finne på en måte sånn pysj med Bing på, eller tallerkener, eller liksom, altså nå vet jeg på ekstra leker så har de en del leker, figurer og sånne ting, men jeg har liksom prøvd å finne det sånn, ja, for eksempel pysjer, tallerken, bestikk, sånne ting, men det er ikke å finne. For jeg tror liksom ikke Bing er, det er ikke sånn, det er mange som ser på det her i Norge, men jeg vet ikke om det er sånn kjempestort. Det ligger på NRK også, vet jeg. Eller var det TV2 Play som hadde? Det er en av disse streaming-greiene som hadde Bing-episoder. Så jeg håper det blir bare mer og mer populært, sånn at man kan få tak i litt sånn klær med Bing på og sånne ting, for det tror jeg Mikkel hadde likt veldig godt. Nå er klokka blitt over 8, og jeg tenker at det kan være lurt for meg å begynne å redigere, sånn at jeg kan legge meg om ikke så alt for lenge, fordi hvem vet når jeg må opp i morgen tidlig. Så jeg sier tusen takk for i dag, håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen. Tenkte jeg skulle avslutte kvelden med å ta på meg ansiktsmaske før jeg setter meg ordentlig til og lese videre. Jeg fikk lest litt mens jeg spiste, men så kom jeg på det at nå er det en stund siden sist med ansiktsmaska, så da kan jeg ta på meg den i kveld. Og så kan jeg lese litt videre mens jeg har på meg den. Men akkurat den maska her bruker jeg ikke over hele ansiktet. Det er litt fordi jeg syns luktaen blir litt overveldende, og det er ikke nødvendigvis, jeg vet ikke om lukta er det riktige ord å bruke, fordi at jeg syns ikke nødvendigvis han har en veldig sterk lukt, men jeg blir sånn, det svir i øynene mine på en måte, og da har jeg bare funnet ut at jeg syns at det er like, at det funker bra for meg å bare bruke den på det området rundt kinna og nesa, og så bruker jeg heller sheet masks og sånn for hele ansiktet. Men nesa kan få litt. Det er nå bare en ukes tid unna at jeg får mensen nå, og da setter kvisene i gang, og det har de gjort. Nå føler jeg også det at jeg driver og blunker og ordner og styrer, for at merker en det er litt morsomt å male seg selv i trynet da. Sånn. Jeg vet ikke hvor mye det står, eller lenge det står at den her skal være på. Det står bare let dry. Så jeg pleier bare å ha den på meg en 20 minutter, halvtime vel. Og så er det veldig lett å dra den av. Jeg tror faktisk jeg sier takk for i dag. Nå skjer ikke så mye mer, unntatt at jeg skal ta med dette her og lese. Så derfor så sier jeg tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin søndag, og så snakkes vi i morgen.